Det finnes 5 superkrefter du kan lære barnet ditt. Forskning viser at disse 5 helt avgjørende for å mestre skole og voksenlivet. Jeg heter Hanne Finstad, og i dag skal jeg fortelle deg om disse 5. De siste 20 årene har jeg inspirert mer enn 500 000 barn, og i dette arbeidet så har jeg sakte men sikkert oppdaget 5 superkrefter som gjør det mye lettere å lære. Men for å mestre disse superkreftene, så må vi være bevisst egen tenkning. Vi må rett og slett tenke på hvordan vi tenker. Spør du noen gang barnet ditt, hvordan tenkte du nå? Eller, hvordan kom det fram til det her, trinn for trinn? I så fall er det kjempebra. For hver gang du stiller sånne spørsmål, så gir du barnet ditt trening i å tenke på å tenke. Og barn som får denne ferdigheten, de blir aktive i egen læring og har et helt nytt verktøy når de står overfor noe helt nytt og utfordrende. Allerede fra barnet 5 år er akkurat denne egenskapen viktig for å lære språk og matematikk. Vil du vite mer om disse 5 superkreftene, så skal jeg ta for meg en etter en i de neste videoene. Og jeg tror at hvis du legger en smiley under her, så dukker de opp i algoritmen din.